I innholdsbiblioteket kan læreren lese og skrive, mens eleven bare har leserettighet. Derimot så har vi samarbeidsområdet der alle, både elever og lærere, kan delta med samme premisser, og alle kan skrive. Hvis vi går inn her på samarbeidsområdet, klikker jeg på den, så kommer vi inn til selve samarbeidsområdet. Men her kommer en liten advarsel. For det bør være læreren som organiserer dette samarbeidet. Aller først så anbefaler jeg å slette den siden som ligger der fra før. Gå inn, høyreklikk, velg slett. Og si ja på spørsmålet som kommer opp på skjermen. Som i de andre programmene går vi nå inn og trykker pluss. Og så gir vi et navn. Og trykker enter. Og på denne måten, første samarbeid, prøver jeg å skrive her. Og da har du en sikker måte å få absolutt kaos. For eksempel, skriv navnet ditt her, kolon, og så ber du elevene gå inn og skrive. Da vil du få at alle begynner å skrive inn samtidig på samme sted oppå hverandre. Og da vil du få mange konflikter. Og da må du gå inn og se på de konfliktene, og så må du velge å beholde bare en av de. Mitt tips er som følger. Sett inn en tabell, og skriv inn navnet på alle elevene i klassen. Og så kan de gå inn i en tekstboks og skrive inn på hvert sitt sted. Dette blir synkron samskriving, og kan gjøre disse tekstfeltene ganske mye større, og elevene skriver og skriver ganske mye tekst inni denne cella, i den tabellen vi opprettet. På den måten så risikerer vi ikke at noen skriver oppe på samme sted, hvis det kommer fram klart av hva som er navnboksen, og ingen velger å tulle med oss. Et annet alternativ er å dele inn i mindre grupper. Man kan dele inn i grupper på toppnivå her oppe på toppen, så hvis jeg trykker på pluss der, så lager jeg gruppe 4, og da er det 4, 5, 6 studenter, elever, som skal inn og skrive sammen i dette her. Da blir det i hvert fall mindre sannsynlighet for kaos og konflikter. Jeg er ikke sikker om jeg er så glad i den tankegangen, jeg ville heller kanskje brukt forskjellige temaer bortover der. Et annet alternativ, det er at læreren på forhånd har forberedt en del sider. Sånn som du ser her borte til høyre, så har jeg gruppe 1, 2 og 3, og gjør da sånn, legg til, og så skriver inn gruppe 4 og så videre. Og da har læreren forberedt dette på forhånd. Så det finnes flere måter å bruke grupper for innskriving. Trenger en liten gruppe, eller kanskje bare to elever, et sted å samskrive samarbeidet, så er samarbeidsområdet et alternativ. Da går de bare inn på samarbeidsområdet, velger en eller annen gruppe, for eksempel her gruppe 4, og så går man inn og trykker på legg til side, og så skriver vi Magnus og Ilka samarbeider. Og så kan man sitte på hver sin dings og skrive inn på dette dokumentet i OneNote samtidig. Har du av en eller annen grunn behov for å stoppe dette samarbeidsområdet, for eksempel under en prøve, så går du på klassenotatblokk, administrer klassenotatblokker. Så går du inn på den aktuelle klassenotatblokken. Bla deg fram til riktig notatblokk, så går du inn her, og så lås samarbeidsområdet. Når jeg haker det her, så er samarbeidsområdet låst, til jeg eventuelt går inn som administrator på nytt, og trykker her for å låse opp på nytt igjen.